går var det for første gang i historien flere elbiler på veien enn fossilbiler i Norge. Og det er da altså av 2,8 millioner registrerte personbiler, så er 754.303 helt elektriske, mens 753.905 biler går på bensin. Det melder altså TV2 og Kent Andersen. Hei, Rebecca. Hei. Hei der ute. Du, hva kommer dette av, tror du? Nei, altså, nå er det kollektiv orgasme for alle som er i elbilforeningen og alle disse klimatiltakene. For nå viser det seg at det norske elbilmiraklet, det tar helt av. Nå har det jo sånn at i Norge har det egentlig vært ganske lite bensinbiler, siden dieselbiler har vært fremmet i veldig mange år av politikerne som det mest miljøvennlige. Alle husker jo dette at man ble jo foreslått å kjøpe dieselbil, og alle gjorde det. Og så sa politikerne det, mente ikke allikevel, og så ga de ekstra avgifter på dieselbiler. Og selvfølgelig, det kommer til å skje på batteribiler også snart. Men var dieselbiler med i denne beregningen? Nei, det var ikke det. Dette gjelder liksom bare at det er flere batteribiler enn bensinbiler. Oh, okay. Og det er jo en milepæl, absolutt. Og det går jo, altså, det går jo fremover, men det alle disse hva skal vi si, klimabilsidene og nettsidene og sidene i sosiale medier ikke sier. Det er jo hva dette koster, samfunnet, og selvfølgelig hva som er problemene som ligger bak. Det er jo sånn. Og så sier man heller ikke at altså, du har ikke noe valg. Hvis du går inn til en bilforhandler, hvis du går inn til Volkswagen i dag, og så sier du vil gjerne kjøpe en dieselbil, ja, det har ikke. Så det er jo ikke noe vanskelig å oppnå dette hvis folk må kjøpe nye biler, og mange nye biler blir også kjøpt gjennom leasingselskaper som vi pratet om i forrige uke. Så har de ikke noe valg. De må kjøpe batteribiler, fordi du får ikke noe annet. Så, ellers må du kjøpe brukt bil, men det man heller ikke sier, det er at bruktbilmarkedet, det går jo som en kule som aldri før, og der er det jo dieselbiler som er den store. Men er ikke dette litt jukskent når man ikke tar med dieselbilene i denne beregningen? Det er bare bensinbiler, og så sier man at liksom, nå er det flere batteribiler eller elbiler enn bensinbiler. Altså, det er jo ikke en løgn, men det er jo en slags løgn. Ja, men det er jo det at man er så besatt av. Dette er det store skiftet, det grønne skiftet, og så får man jo betalt, veldig mange av disse gruppene på Facebook og sånn, får jo betalt av myndighetene og er jo subsidiert, og det står jo sterke krefter bak som betaler dem for å fremme dette budskapet om at den norske elbilsatsingen, den er i ferd med å lykkes, og snart har vi 100% batteribiler i Norge. Og det tror jeg kommer til å skje. Jeg tror det kommer til å skje fordi folk vil ikke få noe valg, og vi vil ikke få tilbake noe markedsstyrt bilmarked i Norge. Det kommer ikke til å skje. Det er ikke sånn at bilimportørene, bilfabrikkene eller myndighetene kommer til å si at nei, vi mente ikke allikevel. Nå blir det lov å tilby dieselbiler og bensinbiler i Norge igjen. Det kommer ikke til å skje. Uansett hvor stor katastrofen blir for batteribiler ute i Europa, så kommer ikke nordmenn til å få valget. De skal kjøre trabant. Altså, fordi batteribilene, det er jo et politisk prosjekt, først og fremst. Det er jo politikerne som ønsker dette, og vil dette, og skal gjennomføre dette, og bruker jo milliarder av kroner på dette. Så det er en samfunnstrend og et politisk vedtak som skal gjennomføres, koste hva det koste vil. Og det er jo ikke noe hyggelig, fordi altså det som i praksis skjer er jo at de som er rikeste, som har råd til å kjøpe ny bil, de betaler altså ikke til fellesskapet. De slipper unna å betale inn skatter og avgifter til fellesskapet, og så overlater de regningen for alt innenfor bil og bransje. Det overlater de altså til andre mennesker som er fattigere enn seg. Så det er nesten utrolig at partier som SV og Arbeiderpartiet kan stå bak en sånn politikk som er så usosial, men å redde kloden er jo som sagt det viktigste. Og det gjør man med kjempeforbruk av batteribiler. Men nå er det jo en gang sånn, Kent, at
industrien går jo ad undas, og vi skal komme tilbake til det litt senere i sendingen. Men det gjelder jo da spesifikt bilindustrien i Tyskland, for eksempel. Og nå har jo NAF gått ut og innrømt at batteribiler er en flopp. Ja, det er helt utrolig. Den artikkelen burde folk lese, fordi dette er helt nye toner fra bilorganisasjonen i Norge. Gjennom alle år, gjennom 10 år, så har altså NAF og KNA til en viss grad, de har vært rene propagandaorganer for politiske agendaen om å bytte til batteribiler. Og selvfølgelig så har de jo mottatt sikkert røslig med penger fra de som annonserer for disse batteribilene. Og det gjør at NAF i praksis har villedet alle sine medlemmer. De har ikke sagt sannheten og sagt at, unnskyld meg, men dette leder til at du ikke lenger får noe valg på hva slags bil du skal kjøpe eller har behov for. Og har sagt at dette er det store skiftet. Nå kommer batteribilene, nå er det ferdig med oljealderen og sånt. Men problemet er at det er ikke sant. Det finnes ikke noe grunnlag for å si det. Og ute i Europa, resten av Europa, der kollapser batteribilsalget. Og det er det nå, det har vi sagt i 2-3 år, fordi trendene har vært helt klare og tydelige. Men det som er nytt er at altså Norges største bileierorganisasjon sier det offentlig, at det har altså kollapset. Det er en flopp innføring. Og det står jo da i direkte motsetning til politikken som føres. Og det er det som er så utrolig. Og dette er selvfølgelig helt nye toner, og de aller fleste elbileiere som har kjøpt elbil har jo ingen anelse om at dette er problematisk, fordi ingen aviser eller media har jo sagt noe om dette. Når de da leser NAF sitt blad Motor, så ser de plutselig at innføringen av batteribiler er en flopp, og de bare, oi, det er hvem faktisk, hva skjedde liksom? Så det må nok skape en del forvirring, og hvis jeg var medlem av NAF, det har jeg vært, men det slutta jeg med for 10 år siden de ble en politisk propagandaorgan, så håper jeg selvfølgelig at medlemmene av NAF blir sinte og henvender seg til NAF og sier, hva er det egentlig dere driver med? Hvem er det egentlig dere jobber for? Er det medlemmene, eller er det politikerne? Fordi dette kommer til å eskalere, disse problemene med batteribiler kommer til å eskalere. Kamuflasjen er over. Ja, altså denne klimapolitikken er jo en trussel mot all form for industri egentlig, hvis vi skal si det bredt, ja. Fordi klimapolitikken ødelegger industri, rett og slett. Det er ikke noe, som du sier, noen som kan erstatte det vi har i dag for å opprettholde det moderne samfunnet vi har, og bil er en av de tingene, selv om selvfølgelig batteribil sikkert kan være funksjonelt, som du også har sagt flere ganger før, Kent. Ja, det er kjempebra. Men så er det jo da alle de politiske føringene oppå det her. Det er jo da du styrer markedet, du får ikke tak i det du, hvis du vil ha noe annet. Det er subsidier, det er skattepenger, det er en hel rekke ting som politikere har valgt å gjøre, som da blir ikke helt greit. Og nå sier jo NAF da at Volkswagen-konsernet og dets undermerke leter med lys og lykte etter kostnadskutt som kan bøte på situasjonen etter at elbilsalget har floppet i Europa. Og la meg spørre deg, Kent, finnes det et eneste kostnadskutt som kan bøte på det faktum at elbilsalget har floppet i Europa? Det gjør det ikke. Rett og slett, altså selvfølgelig, det man snakker om her, det er jo å legge ned fabrikker i Europa og flytte dem til Kina. Det er det man snakker om. Man snakker om å miste konkurranse mot kinesiske bilmerker, som jo er subsidierte og kommer inn i Europa, selvfølgelig med mye lavere pris. Og så lenge politikerne innfører toll på kinesiske batteribiler i EU, så vil ikke europeisk bilindustri klare seg å kjempe. Fordi det er rart med det når folk blir lokket med gratis bil, og det er det i noen tilfeller hvor man nesten i praksis ikke betaler for batteribilen. Det har vært mye subsidier og veldig høye subsidier. Så er det klart at folk kjøper det, fordi de bryr seg ikke om det er penger som teller, og kvalitet og sånt er ikke så farlig. Og sånt å si, så er det ikke kvaliteten på europeiske batteribiler er ikke noe bedre enn den dårlige kvaliteten på kinesiske batteribiler. Dette er
biler med veldig stor feilprosent, noe som var helt uhørt før 2015, altså nybil. Så feilen på nybiler i 2015, det var helt uhørt. Det forekom nesten ikke. Det var under 1% av nybilkjøpere som måtte ha bilen på verksted innen 2 år, fordi det var ikke problemer. Altså, kvaliteten var det man søkte etter. Men så har det blitt mye mer digitalisering, mye mer automatisering, mye mer nødløsninger, mye mer panikkløsninger for å få dette til å virke. Og så har man innført helt nye produksjonslinjer, altså, som man ikke har noe erfaring med, basert på batterier som er kjemisk industri og ikke mekanisk industri. Og dermed så ender man opp med at man nesten må beregne at når man kjøper en ny bil, ja, så må man på verksted få utredet feil om ikke så lang tid. Når jeg sier det, så ser jeg i kommentarfeltet at batteribilfolket de blir rasende og sier «min bil har det aldri vært noe gærent med». De snakker ikke sant, selvfølgelig, men det hører du hele tiden. Fordi dette er en religiøs oppgave. Altså. Det er helt forunderlig hvor lite orientert folk faktisk er. Pusser. Men elbileierne er jo innenfor en overraskelse som skal komme, eller det er ikke noen overraskelse, men det kommer kanskje som en overraskelse på enkelte, og hva det er skal vi komme tilbake til etter reklamepausen. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på DokTV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det kan så. VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Neimen, hei! Du kan hjelpe oss med å komme oss til London den 26. oktober. Da skal Tommy Robinson ha ny rally, potensielt den største noensinne. Og vi vil dit for å dekke den sånn som vi gjorde den 27. juli, da han viste filmen Silence på Trafalgar Square. Du kan hjelpe oss med å komme dit ved å vippse London til 638941, så vi kan rapportere hva som skjer fra Storbritannia. Og ikke minst hvordan den nye filmen vedrørende knivstikkingen i Southport og hvordan folk som har postet til sosiale medier har blitt behandlet i rettssystemet i etterkant. London til 638941. Hjelp oss å komme over dammen så vi kan rapportere hva som skjer i Storbritannia direkte til dere. Tusen takk. Det er jo mange elbileiere som har abonnement på sine ladeløsninger, og de får da altså opplading til en bestemt pris over en bestemt periode, til bestemte kilometer, og så videre, og så videre. Men det kan jo hende at du må lade bilen din dersom du er ute og kjører tur. Kanskje er du på vei til hytta, eller kanskje har du tenkt deg en tur på Harryhandel og er nødt til å stoppe et sted for å lade bilen for å komme deg videre. Ok, det er jo nå blitt økende bekymring for disse hurtigladerne, for det er ikke bare å lade noe. Altså, jeg vet ikke med deg, men når jeg er tom for batteri på mobilen og skal ut døra, så får jeg litt grann en panikk, fordi det går ikke så fort å lade den mobiltelefonen. Det gjør ikke det. Men så finnes det jo hurtigladere, da. Men nå skal det kanskje bli dyrt.
Ja, altså, det kommer som et sjokk. Det er altså ekstreme priser på hurtiglading som har begynt å plage da, elbilfolket. Og selvfølgelig så ønsker de at noen andre skal betale for dette. Dette er feil. Og det blir litt sånn der, det viser, altså for det første så er det bekymringen og liksom at dette skjer. Det er liksom, det viser litt grann hvor bortskjemte elbileiere faktisk er. Fordi de er så vant til å få alt gratis uten, ingenting skal koste noe. Alle andre skal betale prisene og avgifter. Alle andre skal ha ulempene. Og så skal de ha alle fordelene. Og de aller fleste som har elbil, de lader jo hjemme. De gjør jo det. Kom hjem, så må du begynne å fumle med sånn der ledning i regn og sånt. Jeg skjønner ikke at jeg gidder, men ok. Dem om det. Og så lader du hjemme, og det er jo fortsatt billig for så vidt. Selv hvis du lader om natta. Men skal du på langtur, og det er motvind, mye vekt, og det er oppoverbakke, og det er kulde, så er det vanskelig å beregne distansen du kan kjøre, og av og til må du da ty til hurtigladere. Og prisen på hurtigladningen nærmer seg liksom mellom 4 og 6 kroner kilowattimen, og da begynner det å bli veldig dyrt å fylle opp 80% av tanken på en batteribil. Og dette er liksom noe som batteribilfolk er veldig sånn, man må gjøre noe med det. Og så forstår man ikke at nei, dette har vært planen hele tiden. Dette kommer bare til å bli dyrere og dyrere, fordi du har jo ikke noe valg. Altså, i motsetning til en dieselbil, så kan det liksom sånn, oi, nå har jeg bare 300 kilometer igjen, da kanskje jeg skal tanke på neste. Nei, det gir ikke bare for dyrt der. Nei, kjør neste. Og så kan du alltid kjøre litt videre, fordi du har jo 10 liter med drivstoff i jerrycan i bagasjerommet. Så som alltid kan ta deg liksom 15 mil til. Men det er ikke så lett å ha en bøtte med strøm i bagasjerommet. Det går ikke. Så og siden batteribilen har kort rekkevidde og veldig varierende rekkevidde til vær og føre og vekt og sol og vind i ryggen og kjøttkaker til middag, så er det veldig vanskelig å beregne. Og hvis du trenger strøm, så må du ha strøm. Og da kjører du selvfølgelig inn til en såkalt energistasjon, og så må du lade. Fordi hvis du kjører videre, så blir du stående. Og det er ikke noe særlig. Har ikke noe jerrycan. Ingen kan hjelpe deg, liksom. Det er ikke noe, du kan ikke låne jerrycan av noen andre som kjører forbi engang. Sånn at kanskje en gammeldag som snakker om jerrycan. Ja, veldig gammeldags. Det er ingen som har det, eller ingen har reservehjul heller. Men i hvert fall så blir jo dette dyrere, og så klager man over at ja, bensinstasjonene, de må jo da sette ned prisen, eller de må informere bedre og så videre. Men det sier bensinstasjonene, nei, det er ikke vårt problem. Fordi bensinstasjonen, det er ikke de som eier lade. Altså, de eier pumpene og dieselpumpene. Ok? Og de vet at hvis de setter prisen for høyt, så kjører folk videre på bensin og diesel. Men de eier ikke ladestasjonene. Det er det noen andre som gjør. Det er disse her firmaene som heter så veldig mye rart. Det er så mye rare kreative navn. Og de tilbyr bare en service. Bensinstasjonen tilbyr en service, ikke strøm. De tilbyr en service. Her kan du hurtiglade gjennom det og det firma. Men prisen der, det angår ikke bensinstasjonen. De får selvfølgelig en køtt av dette. Men sånn at, og hvis ikke prisen er høy, så blir de enorme investeringene dette er for en bensinstasjon, det lønner seg ikke. Sånn at prisen må være høy. Fordi det å føre fram nye transformatorer og ny strøm og sånt til disse svære ladestasjonene, det koster enormt med penger. Og det kan ta 10-15 år før man henter inn igjen dette. Så dette vil bli dyrt. Og dette er jo ingenting i forhold til etter hvert nå som batteribilene vil få moms, de vil få veiavgifter, vektavgifter, alle de særnorske avgiftene. Og dette vil ende i at når man ikke lenger får kjøpt bensin- og dieselbiler i Norge, så vil de billigste bilene koste over 500 000 kroner. Og bil er noe bare de rikeste menneskene har råd til. Og det er jo glimrende, for da kan alle sykle. Sykle! Det er fremtiden, fordi viljen, som vi har sagt før, altså, batteribilmarkedet er jo basert på viljen til å kjøpe brukte batterier. Og viljen til å kjøpe brukte batterier på folk, den er veldig lav, og det er derfor verditapet er så stort, og etter 10 år så blir disse batteribilene verdiløse. Og fordi det er en økonomisk bombe. Og så ender folk med å kjøpe ny bil, men det er jo ikke alle som har råd til.
sånn at man endrer hele, hva skal vi si, samferdselssystemet i Norge til fordel for rikfolk, som ikke bryr seg om at de kjøper en bil til 1 000 000 kroner som er verdt null etter 10-15 år. Og da får du en helt ny virkelighet i Norge. Men altså, hvis batteribilfolket synes det er dyrt nå, så kan de bare vente til hva som kommer. Det blir mye, mye, mye verre. Og sannsynligvis så ser jeg at altså i 2050, så tror jeg ikke vanlige arbeiderklassefolk eller middelklassefolk vil ha råd til bil. Det tror jeg ikke. Hvis vi fortsetter på denne veien her, så kan det jo se sånn ut. Men Kemp, det er ikke sånn at folk sykler. Folk tar jo buss eller tog eller noe sånt. Og det har jo ikke vært så vellykka det heller, med tanke på elbussene som har vært i Oslo. Og i dag tidlig så satt jeg og drakk en kaffekopp og leste avisen. Selvfølgelig dokument.no, naturlig nok. Og da ruller jeg forbi en NTB-artikkel som sier tiltak for å hindre nytt busskaos i Oslo i vinter blir først ferdig til våren. Og jeg tenkte, dette lover jo kjempegodt, fordi jeg elsker jo å ta buss, det vil si jeg tar jo faktisk buss. Men dette her, det blir spennende til vinteren å se hvordan det skal gå, fordi de sier da altså at disse elbilbussene skal få installert varmeapparater for å hindre nytt busskaos til vinteren. Men prosjektet er ikke ferdig før snøen har smeltet neste år. For hittil er det kun én. Og merk dere at det har gått ganske lang tid altså, siden det busskaoset var her i fjor og tidligere i år. Det er altså én av 183 busser som har fått installert det nye varmeapparatet. Det er det Ruter som opplyser om. Så da tenker jeg jo at det skal bli spennende. Er ikke dette sånn typisk norsk politikk? Dette er helt klassisk, fordi dette er bare følger av all klimapolitikk er innført uten risikovurdering. Uten utredninger eller noen, altså uten noe som helst konsekvensutredninger eller risiko. Det er ingen som har satt seg ned og si hva kan gå galt hvis vi gjør dette. I stedet for så har altså de grønne nøttehuene de bare sagt at nei, nå skal vi kjøre batteribuss. Og så kjøper de batteribuss fra Kina, og så oppdager sjåføren at oi, batteriet virker dårlig i kulda. Halvparten av energien har gått med til å holde bussene varme, og jeg kan love deg, jeg kjører jo bare motorsykkel i Oslo, fordi det er eneste man kan få parkert her nå, og det er eneste måten å komme fram på, så jeg kjører stort sett motorsykkel hvor jeg kan. Så jeg er ikke rammet noen av disse problemene. Men det er klart at om vinteren, i januar og februar, så er jeg gjerne rødt nødt til å kjøre buss. Og det, nå har jeg gudskjelov en jobb hvor jeg kan jobbe hjemmefra, fordi jeg sto mye på bussholdeplassen, og der kom det ikke noe buss. Nei. Det kom ikke noe buss. Og det var sånn der, bussen kommer om 10 minutter, og så venter du 10 minutter, og så var det sånn popp. Bussen kommer om 15 minutter. Så kaoset var komplett, og det var forutsigelig. Det var varslet. Vi hadde advart grundig at dette kommer til å skje. Og så skjer det, og så står alle og er himmelfallende, selvfølgelig. Og nå skal man altså montere disse dieselvarmerne, men det har kommet alt for sent i gang. Og det beste er at de skal selvfølgelig bruke biodiesel. Som jeg har en liten mistanke om at Oslo kommer til å bli godt røyklagt av det, fordi biodiesel har mye større røykutvikling enn vanlig diesel. Sånn at det skal bli spennende å se hvor mye røyk som kommer ut. Det blir gøy for nullutslipps. Ja, det blir, men som sagt, i mellomtiden så virker jo ikke dette, så kommer ikke dette på plass før i april på alle bussene, så vi får håpe på at det blir en klimavarm vinter. Men hvis det blir finnbullvinter og minus 30 grader i 2 måneder, så er det klimasets skyld og global oppvarming sin skyld også, fordi alt vær er global oppvarming. Så, ja, så det skal bli spennende å se. Det blir nok en fest. Jeg ser jo det at de nødinnfører dieselbusser og gamle dieselbusser. Det gjorde de i vinter, og det må de nok gjøre i år også. Det er en skandale, og selvfølgelig er det ingen som har ansvaret, og ingen får sparken. Nei, alt fortsetter som før, og apropos at alt fortsetter som før, Kent. Vi skal ta tak i kveldens siste sak, og det er da altså... Jeg klarer ikke å uttale det navnet, jeg. Ikke heller.
Hrein bakefabrikk er slått konkurs. Ja. Men altså, det er bare skattebetalerne som får svi for dette her. Kjent for hver gang et klimaprosjekt går åt skogen, så er det ikke de som har fått masse penger som lider av dette her. Det er du, jeg og alle dere der hjemme som tar regningen for dette her. Ja, det er viktig at folk leser disse artiklene og sprer dem og deler. Fordi hvis dere ikke deler disse artiklene, da skjønner dere ingenting av det som foregår. Jeg er jo en av de eneste i Norge som gjennom 10 år har skrevet om, mer enn 10 år nå, har skrevet om dette klimakaoset og disse batterifabrikkene i Norge. Altså, Norden skulle bli altså såkalt batteribelte. Så fra nord i Sverige og Norge og helt ned til Tyskland så skulle det bygges dusinvis av megafabrikker med batterier. Og alle disse prosjektene er døde. Alt sammen har gått i vasken. Alt er blitt bare dritt. Det eneste som står igjen, det er Northvolt, og de har nå sluttet å betale regningene sine, leste jeg nå i går. Så vi kan tenke oss hvordan det går. Og det som er gjennomgående ved alle klimaprosjekter, enten det er vindkraft, eller det er batterifabrikker, eller hydrogen, eller ammoniak, eller hva det enn er, det er at de private profitørene som mottar subsidier for å bygge dette, de tar profitten hvis det lykkes. Men hvis det feiler, så tar skattebetalerne smellen. På alt. Alltid. Gjennomgående. Høres ut som den perfekte forretningsplanen. Det er en perfekt forretningsplan, og det er nettopp derfor det er så mange som har gått inn i dette med Ponzi-svindler og alt mulig rart, og rene stråselskaper som selvfølgelig prøver å karre til seg. Og batterifabrikken Hrein i Fredrikstad, det er ikke så mange som har hørt om, og grunnen til det er at den er ikke bygd noe sted. Og grunnen til at det ikke er bygd noe sted, det er at de skal selvfølgelig bygge den på en ny næringspark. Det var sånn det var. Ja, det var sånn det var. Det skal nemlig bygges på Viken Park som skal bygges. Og du skjønner, batterifabrikker og klimaenergi, klimaindustri, kan aldri bygges der det er industri fra før. Det lille som er igjen i Norge. Det skal alltid bygges med nye næringsparker i uberørte naturområder. Og dette er ikke det eneste stedet. Sodevika er jo en annen tilfelle, som er ved Lindesnes kommune. Og det som er gjennomgående når man ser her sånn, det er at det er sterke næringsinteresser som vil ha stor næringspark, som vil, og det må ut med millioner av tonn med stein, som rent tilfeldigvis er veldig godt egnet til europeisk asfalt. Så det er enorme verdier i stein og fyllmasse som skal hentes ut. Så hvis det ikke blir noen batterifabrikk, så gjør ikke det noe, fordi steinindustrien ble veldig rik, skjønner du? Så det er veldig viktig å få til disse her. Du vet, det er så mye svindel at det er sånn. Og bak Rein, de har jo mottatt 3 millioner kroner fra kommunen. Hva de har mottatt fra det offentlige, det har jeg ikke gravd fram. Men de har i hvert fall mottatt 3 millioner fra Fredrikstad kommune. Og hvorfor kommunen bruker skattebetalerne på å sponse en batterifabrikk, det kan du lure på, men det kom sikkert godt med til lønninger og bonuser. Fordi bak så står altså Olaf Thommessen, og din mann vil jo klø seg i huet og kanskje huske det navnet. For han var en veldig profilert venstrepolitiker en stund, men tappte noen kampvoteringer og sånt. Så han gikk ut og ble konsulent i stedet, og han er desperat opptatt av grønt skifte. Men han var egentlig ansvarlig, daglig leder. Nei, han var ansvarlig for denne Rein batterifabrikken, men han sier selv at han var bare innleid konsulent, og har sikkert mottatt godt av penger for det. Så han led jo hele veien til banken. Og han har fått en ny jobb. Hvor er det han jobber nå? Nei, tilfeldigvis så har han altså fått... Han har blitt assosiert partner i Gelmøyden og Kiese. Som jo selvfølgelig er et konkurrent til First House og alle de andre konsulentbyråene. Og hva skal Olaf Thommessen gjøre nå som batterifabrikken ikke, til alles overraskelse, ikke ble noe av? Jo, han skal altså drive med i Gelvardens Kise, så skal han være rådgiver innen politikk, myndighetskontakt, finansiell kommunikasjon, ESG, bærekraft, miljø, sosiale og forretningsetiske forhold.
Det skal Thomas. Gratulerer, Thomasen. Du blir rik. Du får nok god lønn for det. Fordi er det noe han vet om, så er det forretningsetiske forhold. Du skulle kanskje jobbe med å advare mot klimasaker og gå konkurs og sånn, men han skal ikke det. Han skal jobbe videre med det grønne skiftet. Så der får nok Gelmeiden og Kisse en 90 mann på laget. Og så har han også varslet i et intervju som det er link til i saken, at han kanskje ønsker seg en politisk comeback. Og det ordner seg nok for Thomasen når du er medlem av Gelmeiden og Kise. Så oppsummert, det grønne skiftet, det går veldig, veldig dårlig. Støres grandiose plan med grønt industriløft, som nå har kommet til grønt industriløft 2.0, for det første virket ikke så bra, det var 2.0, og da lagde vi, siden det gikk så dårlig, så tatt vi målene enda høyere. Gjør de alltid. Det er en katastrofe. Absolutt alt som er, jeg kan se, går Old Skogen. Jeg har ikke funnet et eneste prosjekt innenfor grønn industri som faktisk går bra, lønner seg og ikke trenger subsidier. Ikke et eneste. Så det blir spennende tider fremover. Og det rare er selvfølgelig at trass alle fiaskoene og trass alle disse grandiose planene som går til der i røret, for eksempel da batterifabrikken til broren til Siv Jensen oppe i Mo i Rana, til tross for at alt går gærent, så er altså retorikken fra myndighetene, den blir bare mer og mer positiv. Det er ikke måte på hvor vellykket dette skal bli, og nå er det rett før at vi oppnår de grønne målene. Så det er ikke noen sammenheng mellom hva myndighetene sier og hva media sier, og hva som faktisk skjer der ute. Og det gapet, det blir større og større og større og større, og derfor er det så viktig å følge med på dokument.no. Derfor er det så viktig å lese dokument.no, fordi de andre prøver nemlig å få deg til å ikke tro på det du ser med egne øyne. Så velkommen til oss, tegn et abonnement, eller støtt oss på andre måter, del artiklene våre, les sakene våre, og ikke minst vips til 638941, Kent. Det var det vi hadde denne uken. Neste uke så er jeg bortreist, så da blir det ikke noe klima-antiklimaks, kanskje. Vi får se hvordan det går, men vi plukker selvfølgelig opp klimatråden igjen så snart vi kan. Vi prøver å henge med, men jeg ser det er vanskelig. Det er vanskelig å følge med på alt som går gærent. Alt som går gærent, det er det. Men noen må jo gjøre den jobben også. Og det er oss. Takket være dere. Takk for i kveld. Takk for i kveld.